Jeg vil da ønske velkommen opp på scenen her, Maliken Shai, som er redaktør for et bokprosjekt som heter Syndige folkeeventyr. Og hun skal starte rett med å fortelle en historie. Hei, jeg heter Maliken. Og for en ære det er å åpne opp Nyt-festivalen med noen saftige og humoristiske erotiske folkeeventyr. Syndige folkeeventyr er en samling på 36 forskjellige erotiske, tidligere sensurerte folkeeventyr samlet inn av blant annet Asbjørnsen og Mo. Jeg har jobbet sammen med to historikere, funnet frem disse eventyrene og modernisert språket så det er tilgjengelig og lesbart for mennesker i dag. I tillegg så har jeg jobbet med 36 forskjellige kunstnere. Jeg har i Asbjørnsen og Mos ånd samlet inn kunstnere fra hele landet, der hvor alle har fått frie tøyler til å utforme illustrasjoner på sine premisser. Dermed består boken også, den er fylt med illustrasjoner med vidt forskjellig stil og teknikk. Noe som er ganske interessant å se hvordan de har valgt å tolke eventyr fra 1800-tallet. Før jeg begynner å lese et eventyr, så kan jeg kort fortelle hva et folkeeventyr er. For det er ikke nødvendigvis alle som vet. Et folkeeventyr, det er en historie som har vandret fra munn til munn i flere hundre år. Ingen vet hvor gamle de er, hvor de oppsto, eller bakgrunnen til hvorfor de eksisterer. Så når jeg snakker om disse eventyrene senere, så er dette basert på å jobbe med to historikere, og hvordan jeg i 2020 velger å tolke disse eventyrene med mine øyne. Ja. Og etter jeg ga ut denne boken her i fjor, så er det da to erfaringer jeg har bitt meg merke som jeg ønsker å dele med dere. Og det er at mennesker i dag kan være litt, hva skal man si, det kan være vanskelig å få i gang en samtale, en god samtale om seksualitet og nytelse. Ja. Den inngangen kan være litt vanskelig. Hvor begynner man? Er det flaut å ta opp? Vil man føle seg litt dum? Disse eventyrene er så banale og morsomme og absurde at det på en måte bryter isen. Alt annet som blir sagt etterpå er greit. Man har skapt dette rommet, denne arenaen, for nettopp dette. Det andre jeg opplever er at tekstene tar opp ganske spennende tematikker. I og med at vi ikke har noen fasit på disse eventyrene, det er ikke noe rett eller galt, så fører dette til veldig gode samtaler og diskusjoner. Så før jeg skal begynne å lese eventyr for dere, så vil jeg at dere skal tenke litt over i dette eventyret her, hvordan mannen og kvinnen blir presentert. Dette er et eventyr samlet inn av Asbjørnsen, fra Hallingdal. Eventyret heter «Til himmels på min manns pilt». Pilt betyr pikk. Enkelt og greit. Det var en gang et par folk som hadde giftet seg. Men mannen hadde så kort pikk at kjæringen ikke var nøyd med den. De snakket om dette både titt og ofte. Og til slutt måtte mannen reise til en trollkjæring og få hjelp. Og det fikk han råd til. Og nå kunne han gjøre den så stor han bare ville. Og så fikk han en salve attpå, som var slik at den leget sår med det samme. Den skulle han smøre på hvis kuken ble for stor, og han måtte kutte noe av. På hjemveien møtte han et kvinnefolk, og så fikk han lyst til å prøve den før han kom hjem til kjerringen. Ja, det var ikke noe veien for det, sa kvinnefolket. Så la han til med en 12-toms. Det gjorde gruelig godt, sa hun, og syntes det var en dugelig kuk. Men hun trodde da hun kunne tåle litt mer. Ja, hun skulle få metten sin, mente han. Hun fikk sette seg oppå, ellers kunne det bære ned gjennom henne. Da de hadde godt stelt seg, sa hun, «La det gå så langt det rekker! Hvordan kjennes du nå?» spurte mannen.
«Å, jeg sitter i den syvende himmel», sa hun. «Ja, sitt der du sitter da», ropte han. Langt om lenge fikk han i kuken hennes igjen. Og da lå den og veltet som ål og pølse i store hauger og hoper. Så kom det kvinnfolk fra alle bygder, tok det de ville, kjørte og dro hjem, så de også ble velberget. Til sist kom han hjem til kjerringen, og hun var hissig på ham, kan du tro. «Hvordan har det gått med deg? Ble du bra?» spurte hun. «Ja, og jo da», svarte mannen. «Ja, hvordan det var eller ikke, så fikk de prøve», sa hun. Mannen la på en tommel eller så. «Det var ikke så ille», sa hun. «Det var bedre enn før». Men hun spurte om han ikke hadde mer, hun også. Så fikk hun en 12-toms. «Åh, den var gullgod», sa hun. «Men hadde han mer, så hadde hun lyst til å prøve». Da måtte de bytte plass, sa mannen. De gjorde så, men hun hadde ikke været for seg. Upsi. Her har vi den. Da måtte de bytte plass, sa mannen. De gjorde så, men hun hadde ikke været for seg. Så da de bar opp i vei, slo hun rumpen i taket og skrek, «Å, nå far jeg til himmels på min manns pilt!» Ja. Dette er da en av kunstnerne, Kristin Skårdal, som har illustrert, og hun er en av de mer vulgære og, i uttrykket sitt i boka. Det neste jeg skal vise nå, han er litt mer sensuell, ikke sensuell, det var dårlig forklart, men han er litt annerledes i uttrykket. Han heter Alf Christian Waring, og han har illustrert til eventyret Steke vafler. Ja. Før jeg begynner på dette eventyret, så ønsker jeg at dere skal reflektere litt over den seksuelle vekkelse, hvordan den blir presentert her. Dette eventyret ble også samlet inn av Asbjørnsen i Ådalen Buskerud i 1847. Det var en gang et par velstande folk som hadde en eneste datter. Henne var de så redd for at hun aldri fikk komme ut blant folk. Ikke fikk hun lov å ha lørdagsfri som andre jenter, og ikke fikk hun greie på noen ting. Men og hun visste hverken hvordan mannfolk var skapt eller laget. Men hun fikk heller lære annet enn å steke vafler. Men det lærte hun virkelig. «Du får være var om deg og ikke slippe de stygge mannfolkene inn på deg. Ellers blir du ikke gift», sa moren til henne. Det lovet hun, for gift ville hun bli. Så kom den frier da, og da det led om en stund, ble det bryllup også. Om bryllupsnatten ville brudgommen til å gjøre det mannen skal gjøre. Men bruden ville ikke på noe sett og vis. Han prøvde alle de kunster han kunne og visste, men han kom ingen vei med henne. Bruden bare skrek og sa at mor hennes hadde sagt hun ikke skulle slippe de stygge mannfolkene inntil seg. Så klaget brudgommen til svigermoren. «Jøss, ikke bry deg om det», sa svigermoren. «Si til henne at du vil steke vafler». Han la i vei og prøvde igjen på sin måte, men det ble verre og ikke bedre. «Kom og la oss få en forandring på maten. Nå skal vi steke vafler», sa brudgommen. «Ja, det ville hun også». «Jeg har så god en visp, ja», sa han, «og du har en god liten bolle mellom beina. Den skal vi lave røren i». «Hei da, det ble røring og det ble steking. Langt om lenge så holdt han opp. Nu da», sa hun og nugget på ham. «Røre steke», sier hun. «Jeg kan ikke mer», sa han. «Hvorfor kan du ikke det da?» spurte hun. Hun var sint, så hun slo og bet han. «Jeg brøt av skaftet på vispen», svarte han. «Haha, det kunne jeg tro», svarte hun, «for jeg kjente at røren rant i røven». Tusen takk, Malliken, for at du ville stille opp og så fortelle eventyr for oss. Takk. Det var en herlig, litt sånn saftig åpning. Og vi er veldig glad så lenge vi er innenfor YouTubes retningslinjer, så vi håper det går fint. Men vi durer videre i programmet. Vi ligger litt på etterskudd. Yeah. Ja. Så tusen takk til deg. Og jeg skal si en ting. At
I stedet for en gave til foredragsholderen i år, så har vi altså en gave, gir vi heller en gave til biblioteket på Bredtvet kvinnefengsel med bøker om seksualitet og seksuell helse. Ja. Så, tusen takk til deg. Takk selv.